Ja, hej. Nå står vi foran såmaskinfeltet, som vi kaller det, på Storimerslund i Vang. Dette er jo nå Hamar kommune, det ligger rett utenfor Hamar. Her har vi nå på fjerde året hatt et såmaskinfelt, der bakgrunnen var at vi skulle se på jordarbeidingssystemer og såmaskiner som blir brukt, som er det mest brukte systemet i området vårt. Så her var ikke farge på maskinen avgjørende, her var det mer hva slags arbeid de forskjellige maskinene gjorde, og så vi har sett på det med skåler og labber, og så har vi sett på det med skjær og tinner da på harven. Men som sagt, fargen var ikke så viktig for oss, det var viktigere å se på jobben. Bakgrunnen for hele forsøket, eller ikke for, nå skal jeg ikke kalle det forsøk, for dette her er lagt opp med et gjentak, der vi kjører, der alle såmaskinen får kjøre to ganger igjennom feltet vårt. Det gjør at vi kan statistikkberegne det, få det litt mer opp på et annet nivå, men det er allikevel, vi er litt forsiktige med å kalle det forsøk. Men bakgrunnen var gardbrukeren som driver jorda her på Storimerslund, Mikkel Snaru, som syns at dette med investeringer i maskiner begynner å bli en såpass stor post at det er litt viktig at vi gjør de rette tinga. Og det var hele bakgrunnen, og det er jo egentlig det som er primæroppgaven til oss som jobber i Norsk Landbruksrådgivning også, er jo også å bruke og prøve ut i småskala, i stedet for at bonden selv skal prøve å svi og prøve kanskje å lykkes også, men ofte at du brenner noen ganger før du får det til, så var dette her et godt eksempel på hva vi egentlig kan bistå bonden med. Det går ut på er at vi kan begynne med det som kanskje er det mest kjente, at vi kjører med tradisjonell jordarbeiding, det vil si at vi høstpløyer et ledd, så blir det liggende selvsagt, så kommer vi at om våren, og så slodder vi det høstpløyde leddet, vurdere om det er nødvendig å kjøre såbeidsharv. I år har vi ikke gjort det, men noen år har vi gjort det. Så har vi også et ledd som vi vårpløyer, og da gjør vi samme vurderingen der. Vi slodder det, og så vurderer vi om det er nødvendig å gjøre noe mer. I år er det også leddet bare kjørt en slodding. Så blir det ene høstharveplassen også kjørt med en carrier, en Vederstad XL carrier. Og der gjør vi også på det vårpløyde leddet, blir kjørt med en XL carrier. Så har også Axel Carrieren fått en eget ledd, som en bare kjøres alene, og da er den kjørt i år, så er det kjørt uten noe som helst at det ble rørt på høsten i fjor. Så den var kjørt i stubben nå på våren. Så er det et ledd som vi kjører med en Lemken, som da kjøres rett i stubb. Og så har vi hatt med en Horse Cruiser med gåsefot, som har med full gjennomskjæring. I år så har den vært byttet ut med Obus heter den. Så den har da fått kjørt det ledet som da tidligere Horse-cruiseren har kjørt. Og så har vi et ledd som da ikke er rørt i hele tatt. Det er systemet, enkelt forklart. Dette her er jo noe som fenger. Jeg husker jo for mange år tilbake, og vi sendte ut en feltkatalog over alle forsøkene vi kunne tilby. Så sto jo folk i kø, og vi skal ha det feltet der, dette feltet må vi få. Og dette endrer seg. Det er ikke sånn lenger. Det er lett å få plass i et felt, men nå er det vi som egentlig må dytte på litt. Men når det gjelder akkurat dette med maskiner, så er det veldig lett å få bonden med. Han har veldig stor interesse av det, og jeg tror mye ligger i at dette her er store investeringer, og at det er viktig å gjøre de riktige tingene. Så de som er med, det er jo, ja, vi har prøvd å holde det at de ikke skal kjøre veldig langt med sine maskiner sine, men vi hadde jo med en fra Årnes her et år, som kom opp med lastebil og hadde med seg såmaskinen opp. Så ivrig er altså folk. Men nå har vi holdt oss til nabolaget, så foruten en Mikkel Snaru da, som driver jorda her, så har vi med søskenbarnet hans, en Ole Johan Stafsberg. Og så har vi med en Johannes Ingvoldstad, som bor litt lenger oppe i Vang her. Som da, ja, nå nevnte jeg ikke hva slags maskiner om så, men jeg kan begynne med en Johannes. Han så vi med en Amazon, der vi har hengjørsle foran meg i spasermaskinen først. Ole Johan nevnte Ole Johan Stadsberg kjører med en Rapid. Mikkel kjører med en Spirit. Så har vi lånt en gammel, for det var litt vanskelig å få tak i en med slepelabb. Så der bruker vi 2,5 meter tue med slepelabb som vi låner fra høyskolen i Innlandet oppe på Blæstad. Og så har vi med Mats Skråstad som da kjører en Horse Pronto. Oppsummert, hva er det dere har gjort av funn? Så langt så er det jo ikke veldig spennende, for det vi har egentlig ikke klart å dra ut de helt store forskjellene imellom ledda her. Selv om vi hadde jo 2018-sammeren som var en tørkesammer,
så skulle en kanskje tro da at vi da skulle ha funnet ut at vi kanskje har jordarbeid ihjel, en del av de, spesielt kanskje dette her med der plogen inne i bildet. Men det klarte vi ikke å få fram, og jeg hadde jo tenkt en del på jorda her også. Den jorda som vi har i feltet her, den er veldig tørkesterk, god jord. Den har ikke vært pløgd på 15 år, vært kjørt høst vårharving sammen med husdyrgjødsel. Vi har ikke da brukt husdyrgjødsel i forsøks, eller i året som vi har hatt sommerskinnfeltet. Men jorda her, den bærer frukter ta at det har vært hantert, synes jeg, på en veldig god måte. Så må ha skaffet en god buffer i denne jorda, som gjør at kanskje vi ikke får fram de forskjellene vi kunne forvente. Det å si at det ikke er noen forskjeller da, mellom en Tume såmaskin slepelab fra 1970 og disse her nye fine såmaskinen med Spirit og Horse Pronto og Amazon for så vidt, så er det jo litt andre vurderinger som blir gjort av bonden når han investerer i sånn maskin. For det første så har vi et forsøksområde her som er veldig jevnt, veldig fint å kjøre på, og som gjør at kanskje vi ikke klarer å få fram de forskjellene du vil få på et jorde med en annen topografi, med søkker, myrer, harlebakker og alt det her. Og så er det slik at den som investerer i stor maskin, han skal ikke så da et mål med køen. Han skal kanskje så både 1000 og 1500 og 2000 mål med køen, og er avhengig av en maskin som er både driftsikker, har lave vedlikeholdskostnader og har en høy kapasitet. Så det er jo vurdering som kommer inn i et bilde her for å gjøre det litt mer nyansert da, at det her konklusjonen er at jeg bare fortsetter å kjøre med såmaskinen fra 1970. Spiller ingen rolle hva slags farge har, bare sår. Det er ikke så enkelt, og ja, jeg håper litt at dette året her kanskje skal dra det igjen, kanskje i en tendens da. Vi får se hva 2020 bringer oss. Det andre året dere har et areal som da ikke er bearbeidet, og det er på en måte noe dere ser tendens til at det også er litt interesse rundt ute blant bøndene for. Ja, det er litt fløyt å si, da, men det var litt tilfellig at vi fikket et areal her som vi ikke visste helt hva vi skulle gjøre med her i fjor. Og da sa vi at ja, men da behøver vi det selvsagt som et nullledd, som der vi ikke jordarbeidet og sår direkte i. Og det er som du sier, dette her er jo noe som vi ser nå er på fremmarsj, at flere og flere prøver seg med mindre og mindre jordarbeiding, og helt ned i null jordarbeiding. Så det er absolutt, hvis feltet skulle ha vært lagt på nytt nå i dag, så hadde vi jo hatt med deg fra forsøksåret igjen, ja. Men da, altså rettidsfaktoren, det er jo litt interessant at det nesten samme var altså når sår samme dag, og det er så ulike variasjoner i bearbeiding, allikevel blir resultatene ganske like. Antageligvis hadde vel vurderingen vært gjort anslås på et praktisk jorde, hvis du hadde hatt de type jordarbeidinger. Nå er det sånn at det er de fem naboer her som skal så dette her, og jeg har vært litt sånn forsiktig med å si at nå starter vi vårena på Storemuslund i dag, første vårendagen. De har fått lov å så noen hundre mål hjemme før de har vært spurt om å komme hit. Så mulig feltet ligger for lenge for noen til å ta forsøksledde her, og så har vi kanskje vært for tidlig på det som skulle vært ligget litt til. Så rettidsfaktoren er jo kanskje ikke klarer vi til å nå da, når vi har så mye forskjellige jordarbeidingsledd. Men det har ikke, det er det som er, vi finner ikke at det er mulig vi kunne funnet en større gevinst på å trøffe i bæret med jordarbeidingstidspunktet, hvis vi bare kunne ha konsentrert det som ett og ett ledd. Dette vårpløgget bort på her er jo mye færre, det skulle jo være mye mer tidlig, vi skulle kunne ha sådd der mye før enn dette bort på der. Men nå så vi alt samtidig. Men det har jo virket veldig laglig her hårdt over, altså. Det er veldig fin jord her, og tørt og fint. Hva er tilbakemeldingene fra disse fem deltakere? Disse fem deltakere er, jeg synes det er veldig spennende, og de har jo svart ja fra dag 1, og de hopper når jeg sier hopp, så det er jo veldig moro å jobbe med. Og det er klart at dette er jo spennende, har jeg det riktige utstyr i dag? Det er vel et spørsmål jeg ville ha tenkt meg når jeg skulle delta med min såmaskin eller min harv her. Veldig interessant gjeng, og dette er disse karer her som hele tiden prøver noe nytt, og som vil prøve noe nytt, og var med på innovasjon. Så vi er helt avhengig av den kreative og innovative bonden som vil prøve noe nytt.
Så NLR også prøver jo litt, prøver jo noe nytt om dagen med en satsning inn mot presisjonsjordbruk også. Ja, kollegaen min, Åsmund Langeland, han jo nå ansatt som presisjonsrådgiver. Veldig mye, der skjer det jo veldig mye spennende, og det vi har jo litt... Vi har vel nesten ikke sett starten enda. Vi vet jo hva vi tenker på nå når vi hører presisjon. Men vi, i praksis så har vi ikke fått prøvd så veldig mye av det enda. Men dette her vil jo gå veldig fort nå, til vi ser at dette her er et begrep som alle omgir seg med. Så det her skjer det mye spennende. Ja, hva tror vi om sådybder i år? Så, altså feltet her, som jeg drev oss å prate litt på i sted, så har jo feltet her, jeg synes feltet har en veldig fin jordstruktur. Det er veldig løst og fint. Så når vi kjører med et felt her da, som alltid fra det er vårpløgg, tallet er nullarbeidet, så vil jo dette med sådybde være et godt spørsmål. Vi har registrert 2 år med sådybder, og det kommer vi også til å gjøre i år, altså, så, og der er det store forskjeller, men så er det å få dem i kilo avling da. Nå er det jo vært en lang periode med veldig tørke, med veldig tørt og lite nedbør, eller mangel på nedbør, og så er det spådd litt i neste vike, så den vil jo være avgjørende. Fordi områder som blant annet slepelabben da, vil jo legge såfrø oppå, på to til ledd her, så vil jo bare frøa ligge i overflata, så, og da blir det bare tromling som klemmer det. Så det blir jo litt spennende å se da, hva som blir resultatet på den sådybda, og hva som vi får til avling til høsten. Med avhengig av spirerommet, altså for å få spiring etter denne maskinen her. Er det, for dere prøver å så på lik dybde, men hva har erfaringene vært når dere har målet litt? Det har vært forskjell. Vi bestrebes jo på oss og treffer at kanskje på, vi sier 3-4, 3,5-4 centimeter, men det er veldig vanskelig. Men vi ser jo at disse her større maskiner, de ligger jo jevnere med sådybde. Om beddet er løst eller om det er hardt, så klarer de allikevel å plassere frø mer eksakt da. Så det vil jo være en stor forskjell på det og slepelabben som vi nå så på her. Du jo deltaker i denne såmaskintesten. Hva bakgrunnen for at du har blitt med på dette? Nei, jeg ble forholdsmot her av NLR da, på å kjøre den testen. Ja, jeg kjørte jo i år, første året, og så har jeg kjørt de tredje årene nå da, jeg kjører. Da har jeg tatt med kjøpt en sånn maskin, så er det litt moro å se om det er noen forskjeller da. I ulike såmaskiner da, om det har fått en valg maskin som ja, er en alternativ da. Før jeg begynte så var det ikke så mange av de maskinene akkurat i området, men det har kommet flere og flere nå da, de siste årene. Nå har de jo høstet 3 ganger da, og fått litt tall og data, og selv om ikke det er nøyaktig nok til å kalles et forsøksfelt, da, heller omtalt som en test, altså hva synes du man har fått ut av det? Nei, det er jo litt variasjon fra år til år, hvordan de forskjellige ulike maskinene gjør da, så man må jo kanskje se forsøk over flere år da, for å kunne trekke noen konklusjoner da. Men det er jo tydeligvis at det er vanskelig kanskje å forklare hva som gjør utslaget da. Det blir forskjellig, det kan jo være forskjellige tråddybde, sånne ting som kanskje noen spiller inn da, som er andre faktorer på en måte da, enn prøvemaskiner da. Men man prøver jo på en måte å gjøre det litt da, med lik tråddybde på de forskjellige maskinene, og prøver å ha vært litt nøye på det da. Prøver å være likest mulig da, så er det litt begrenset, kanskje litt begrenset hva man kan forvente av forskjeller også da. Feltet ligger jo på kan du si, ganske ideell jord da. Hvordan er dine egne erfaringer med å så ulike jordarter og ulike forhold? Jeg synes jo det spirer veldig jevnt etter den prompten da. Den, på grunn av pakkehjulet på en måte, så følger den jo terrenget veldig bra da. Du kjører ned i drag, der er litt løsere, og over kuler da, så er den jo utrolig jevnt da, etter den. Tror du vil ha større variasjon på litt vanskeligere jord, eller hva man skal si, enn det forsøksfeltet er? Ja, det vil jeg tro egentlig i praktisk, at det er kanskje et større utslag, da. Sånn til eksempel en maskin som helt stiv, kontra en som er uavhengig landtrykk, da. Så tror jeg har, at det er mer å si, da, men det er litt underlaget ujevnt, da. At det er
at det kanskje gir større utslag da. Hva er opplevelsen din av for eksempel sådyp? Det er jo ganske interessant utifra ulike jordarter, men også hvor laglig det er da. Hvordan opplever du at du får plassert frø på den dybden du ønsker? Ja, det er veldig presist på sådypen. Ja, i og med at såringen er bakerst etter pakkehjulet, så tenker jeg at at takler kanskje meg hvis det litt ugunstig forhold, da. Det at maskinen vil gjøre det på en måte bedre da, på en måte. Når det ikke tossen i fjor, da, når det var veldig, da, hadde jo veldig vanskelige forhold her, det var sånn det var ganske mye rå forhold, da. Da jo, tenker jeg at det en stor fordel, da, å ha såringa etter bakkehjulet. Det den som mot meg, kanskje mest fornøyd med maskinen, det den jevne oppstillingen, da, og prentvis. Presset sågypte, uansett om du kjører over en kul eller en redd tøkt. Når du sår da, så velger du jo å kjøre litt grann av gjørsela sammen med over samme såfrø, og hvorfor gjør du det? Nei, jeg tror det har en fordel å gi litt gjørsel som kontaktgjørsel. Så jeg bruker ca. 15-20% av totalgjørsela. Det går jo ikke sammen med såfrø, det varier jo litt fra, ja, fra hvis jeg bruker mye, har jeg brukt mye grismøkk, og kun skal gi kanskje 20 kilo med fullgjørsel, da hender det seg at de legger alle gjørselen sammen med såfrø, og heiser gjørselskålene og kun gir gjørsel og såfrø sammen med det sår. Også på, samme gjør jeg ofte på høsten også, så gir jeg all, da bruker jeg ofte startgjørsel på høsten, 10 kilo, kjører som regel 10 kilo med startgjørsel på målet, som er fosforrik gjørsel, da, som jeg gir sammen med legget sammen med såfrø, da, med såing. Første år i testen så var det jo, ble jo anlagt et lite forsøksfelt da, med startgjørsel, da, og det viste ganske positive resultater. Ja, det hadde vel litt, etter det jeg husker, var 12% avlingsøkning da. I 2017, som var et veldig kaldt år, så hadde det stor effekt i år, da. Men jeg tror jeg varierer det fra år til år, egentlig, hvor mye effekt det på en måte har, da. Men det er jo på en måte og plassere fosfor nærmere såfrø, da. Som har, tror jeg, har en effekt, i og med at det beveger seg så sakte i jorda, da. Så vil det ha en positiv effekt i spesielt kalde og tørre år, da. Hvordan vurderer du årets forhold, og hvordan ligger du an med vårene ellers? Nei, jeg ligger forholdsvis godt an med våren og håper å få gjort mye i løpet av de nærmeste dagene nå. Så vi har igjen kanskje rundt 400 mål og så da. Og det er fine forhold. Ja, det er det. Så det har vært tørt og fint nå hittil da. Men jeg håper jo snart det kommer noe regn. Jeg har en del, jeg så det litt over halvparten av med høstskolen, så jeg har en del rug, ja, i hovedsak rug, rundt 500 mål, og så en rugveite, og veite pluss to ratt, og så har jeg sånt, så i hittil vår så har jeg bare sånt, jeg har sånt 130 mål åkerbønder, pluss 250 mål med åreveite. Ja, da har vi en cirka 500 mål og så nå, som opprettet jo nå i løpet av nærmest 3-4 dagene da. Hun dyrker hovedsak havre da, på havre på våren på en måte da, som har det som forgrøn da. Ja, hvordan ser de høstsådde veksten ut? Ja, egentlig overvinter er bra. Det ble jo sådd litt teint i fjor da. Begynte vel rundt 16. september og ferdig 22. Bra overvintring og ja, jeg synes det ser egentlig det er egentlig forholdsvis greit ut. Hva er det? Du har raps også? Høstraps? Ja, jeg har litt grann høstraps i år. Jeg har ikke så mye nå i år, da, men jeg hadde ikke hatt det første gang i fjor. Så hadde jeg 150 mål, og så sådde jeg i fjor hadde høstpikk på 80 mål. Men det gikk jo ut halvparten. Da. Så jeg fikk jo bare sådd etter høstpikket nå i fjor. Så jeg gikk ned litt. Jeg sleit litt på overvinteringen i det jeg sådde i 2018. Sådde nok litt for tjukt. Jeg lå nok på 80 planter per kvadrat. Og da drakk den seg veldig på høsten. Det ble veldig lang, og da utvitret den en god del. Så når jeg sådde nå, så sådde jeg kun 40 planter per kvadrat. Og da det ser som det hadde en effekt da, på at den ble kortere på høsten. Og fikk jo egentlig en bedre oppvintring på grunn av det, tror jeg. Han er veldig nøyaktig, altså det er jo
det jo lett å få den mengden du ønsker når du har den maskinen da. Det krever jo litt både for deg og landbruksrådgivningen å ta dere tid til å drive med dette, denne testen. Hvordan synes du det er? Er det vits i å bruke tid og energi på det? Ja, jeg synes det er verdt det. Jeg har jo såpass interesse av å delta i forsøk at jeg synes det er liksom verdt å ta tid av til å delta i det. Så det på en måte har... Ja. Jeg håper jo at de fortsetter med å gjøre forsøket i flere år, da, så at vi får i en måte mer tall og kan utligne på en måte forskjeller over år, da, så at vi kan få et snitt over flere år. Da, sånn, ja, det er lettere å kanskje se variasjoner mellom maskinen, da, litt mer sikre tall på det. Ja, vi får håpe det videreføres, og for å ha lykke til videre med vårene. Jo, takk for det.